få sukkerdøy og du skal få lade. Ja, det en fin dag i mer i dag. For å si det på talsk, det engelsk. We have nothing to output on it. Og for de som ikke forstår talsk, det engelsk, så betyr det altså vi har ikke noe utsett på været i det hele tatt i dag. Nydelig, nesten skyfritt, ikke for varmt, behagelig. Det blir en flott dag. De små skyene som på himmelen her nå, de gjør ingen skade. Jeg har en riktig, riktig god torsdag. Etter langtidsvarslet kommer kaffebloggens innhold levere ifra Stavanger. Ja, det står ikke så bra i ryggen med. Det går rett og slett utover min evne til å snakke norsk. Jeg må ha en kopp kaffe der. Det skulle si at det står fremdeles ikke så bra til med ryggen min. Så jeg klarer ikke å sitte lenge her på denne stolen foran telefonen. Ja, vi kan jo starte med å se hvordan været ser ut. Det blir jo bra. Og med så godt vær som dette, så har vi bestemt oss for å ta en tur med bobilen i morgen. Uansett hvordan det står til med ryggen min. Så da blir det i hvert fall ikke noen kaffeblogg. Jeg tenkte derfor at jeg skulle informere om det. Og så tenkte jeg at det er jo noen fra av dere ute i den store verden som liker mat. Skulle tro det var flere, men det ser ikke sånn ut på visningsstatistikken. Men jeg tenkte i hvert fall at what the fuck. La de nå få tilbud om å se alle syv tapene på Rota de la Tapa samtidig. Så jeg kan slette den filen ifra mobiltelefonen min etterpå. For den er ærlig talt ikke så mye å samle på. Men altså, her kommer alle syv. Så får dere ha en god dag, og ja, det går jo å ønske meg på å si god bedring med ryggen min, men nå tror jeg ikke det blir noe rask løsning på det. Det kommer sikkert til å slide med det i lange tid. For akkurat det problemet som gjør det, det går jo aldri over. Det pleier bare ikke å gjøre såpass vondt. Nei, nå kommer Rota de la Tapa, La Antigua 2017. Og så kommer vær i Stavanger etter det. Den første baren vi besøkte på årets Rota de la Tapa, La Antigua, det var Easy & Peely. Easy & Peely, de har vunnet Tapas-festivalen to ganger tidligere. Her er plaketten fra 2015, og rett over 2016. Så spørs det da om de kan klare å vinne fra tredje gang. Presentasjonen til Easy & Peely er fin, men det er kanskje litt mye grønnsaker og litt mye hvitt brød. Kjøttet alldeles nydelig, og for så vidt denne grønnsaksmiksen også. Vaktlegget har ikke lov å si på.
men jeg synes jo ikke at de har klart å komponere en like bra rett som i fjor. Jeg blir litt spent på hva konkurransen Daisy og Pili blir. Det vil bli litt avgjørende før vi kan gi karakter. Men helt topper han ikke i år. Rett i nærheten av Easy & Peely ligger Las Tacitas. Man hadde tenkt at det skulle være den andre tapasen vi smakte. Men de følger ikke ruteplanen, holdt de på seg. I følge programmet så skal det være åpent nå. Men det var stengt. Så vi gikk til La Encina, som jo heller ikke ligger så veldig langt vekk. Et koselig lokale som har virkelig oppgradert uteserveringen sin i det aller siste. De har jo alltid lagt veldig god mat på La Encina. Og i år så vil jeg nesten si at det smakte bedre her enn hos Easy & Peely. Men presentasjonen var ikke noe særlig. Det er tre stykker med kjøtt, vi spruter på litt ketchup, eller vel egentlig ikke da. Altså på et brødstykke, men det er ikke ketchup, jeg vet ikke helt hva det var der, faktisk. Det smakte i hvert fall nydelig, men presentasjonen den var ikke så fantastisk at det gjorde noe. Men dette er en farlig konkurrent til å vinne, altså. Det må jeg bare si. Det smakte helt utrolig godt, dette her med kjøttet deres. Det er 7 parer som deltar i Horta de la Tapa La Antigua 2017. Og en av de er bare Vicente, som vi hadde store problemer med i fjor. De fulgte ikke åpningstidene, det var stengt på kjøkken, og det står i ruteplanen at det skal være åpent. Så vi fikk ikke smakt denne tapaen. Og plutselig så var hele åpningstiden til kjøkkenet rundt omkring forbi, så det ble bare at vi fikk smake kun 2 taper i løpet av hele dagen. Og det synes vi ikke akkurat er så veldig tilfredsstillende da. Jeg hadde i hvert fall håpet å klare minst halvparten. Men får gå tilbake på lørdag til bare vi sendte og se hva de kan servere oss da. Siden Las Tacitas var stengt, så gikk vi i stedet for bort til Brothers, eller hvordan i all verden det skal uttales da. Det ser jo ut som det står Brothers i de gamle lokalene det bar Aurelio. Disse tapa var en veldig velsmakende sak. Nydelig. Ja, det er jo ost, som dere ser, på en seng av ja, tomat i alle fall. Det var rett og slett en veldig smakende tapa. Thank you.
har parreservert gode tapere tidligere. Så det blir spennende å se hva de finner på i år. En spesiell versjon av carne con tomate, altså kjøtt i tomatsaus. Denne sausen var helt spesiell. Den var god. Veldig pikant og god. Kanskje litt enkel løsning. Men jeg må jo si at jeg likte den bedre enn Balthazars enn uansett, altså. Så det blir ikke bondkarakter på dette, nei. Det var riktig velsmakende. Og så var det såpass mye mat at det ble ganske mett av det. Og det synes jeg også skal gi et plusspoeng. Pluss at toalettene de var i alldeles nydelig forfatning. Med alt det du trenger, papir og såpe og sånt. Så pluss til stedet for veldig bra standard på toalett. Det er fjerde gangen vi prøver å besøke Las Tacitas. De har jo vært stengt både fredag, lørdag og søndag. Det er det stedet dere gjerne husker fra i fjor med at koppene på veggen. I fjor så verte de en relativt enkel tapa. Et stykke brød med en veldig god karadost på. Og det gjorde de i år også. Mer brød og mer ost. Men selv om det er veldig bra kvalitet på dette, og smaken er alldeles utmerket, så går det ikke an å gi det karakter over, ja, jeg vet ikke helt, 6 kanskje. Veldig god smak, men litt for lite arbeid nedlagt i tapen. Men det skulle ikke forundre meg om jeg går og spiser den en gang til, for det smakte jo helt nydelig. Den som venter på noe godt, venter ofte helt forgjeves. Men på femte forsøket så fikk vi nå omsider smakt taperen til Vicente, bare Vicente. I fjor så serverte de en nydelig bacalao. Og det gjør de i år også, bare enda bedre enn i fjor. Jeg lurer på om denne her er favoritt. Den er jo annerledes enn den til Encina. Den var jo kjøtt, dette er fisk. Ja, det er litt grann kjøtt også da, faktisk da. Men mest fisk, mest bacalao. Jeg synes den var alldeles nydelig. Jeg lurer om dette er min nye favoritt. Så den var vel verdt å stresse så mye med for å få smakt. For det er jo faktisk femte dagen på rad med prøve. Og i dag fikk vi altså smakt den. Nydelig var den. Satt her og diskuterte med noen venner. Hva skal vi gjøre med politikken i Norge? Altså det er jo sånn, spørsmålet vi stilte, er det en eneste politiker som du liker eller har tiltro til? Altså både, begge deler da. Du både har tiltro til politikeren og liker denne politikeren. Jeg kom opp med to. Leif i FRP i Stavanger. Og Arnt i Pensionistpartiet i Stavanger. Det er de to eneste jeg har tiltro til. Problemet med Leif er at han er i FRP. Det partiet har jeg ingen tiltro til. De tar jo bare og gir skattelettelser til de aller rikeste de. Og så driter de i folk flest hos tapere. Nei, nok ikke mer. Her kommer vi i Stavanger.
Stavanger, the most beautiful city. Ja, det er en riktig fin dag i Stavanger, hvis vi da ikke ser så mye på temperaturene. For de er ikke noe særlig høye da. Men der er i hvert fall sol og oppholdsvær, og ja, det er ikke så verst bare det. Det som jo er litt trist da, er at været har ikke tenkt å vare. Som dere ser, i morgen er regnet tilbake igjen, så da blir det typisk Stavanger-vær. Det hadde vært kjekt hvis vi kunne ønsket alle sammen en riktig fin dag i Stavanger. Prøv nå å ha en god dag uansett. Ha det bra. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, du er ikke noe feil som det. Du løfter meg opp. Jeg kommer aldri til å glemme det. Du gjør livet mitt godt. Det er ingen vits å takke Gud for det. Og når dagen er grå, så maler du himmelen blå. Og når jeg tapper meg ut, så klarer du alltid å få ting til å snu. Hadde alle her i verden vært som deg, hadde ting vært bra. Det er sånne sånn som deg, denne kloden burde ha. Jeg sier bare så du vet det. Jeg har så sinnssykt sans for deg. Du er engel, du er god som gull. Ja, bare så du vet det.